God morgen. Det er alltid like morsomt å våkne når du, og så ser du deg selv i speilet for første gang den morgenen, og så får du litt sånn, oi! Jeg tror kanskje ordet jeg brukte i dag var wow. Nå har jeg fått tatt håret ned litt, men det sto til alle kanter. Skulle tro jeg liksom, jeg må sove utrolig, hva heter det, urolig, men sånn skjer. Det er lov. Det er søndag, jeg må redigere dagens video før jeg gjør noe annet, og så lager jeg meg noe mat etter det, men først redigering. Prioritering, prioritering, prioritering. Neglelakken min har holdt helt perfekt inntil den bitte lille fliken dere kan se der, men det er liksom ikke noe å bry seg om. Samme gjelder på andre handa. Den er liksom helt flassefri, for å kalle det det. Og den her tok jeg på meg på den tok jeg på meg torsdag. Men jeg tror jeg skal ta på meg en annen neglelakk i dag, men det er liksom imponerende hvor lenge den har holdt. Som vanlig er jeg imponert over disse L'Oreal neglelakkene. God morgen! Kan vi bare gjøre sånn, så ikke jeg får copyright sånn? Ja. God morgen! Jeg er på vei til filmsettet, kan man kalle det. Jeg har en veldig snill kjæreste som kjører meg, for min bil er ikke her. Så nå skal vi... Jeg er veldig spent, litt nervøs, og så får vi se hvordan det går. Men jeg tror dette blir veldig bra. Jeg er klar for å løpe fra zombier og sånne ting, så da blir det helt sikkert fint. Jeg har fått lov til å vlogge litt grann der borte. Jeg får ikke lov til å filme zombier, skuespillere eller spoilers, så jeg får lov til å filme setet og sånn. Så da får jeg gjøre det, hvis jeg husker på det. Hvis ikke jeg blir veldig opptatt, hvem vet. Men jeg skal gjøre alt jeg kan. På tide å ta ned det vi lagde til dagens video. Den bare henger sånn oppe på kjøkkenet, for vi måtte ha et sted å henge den. Og her kan den jo ikke bli hengende, for det er liksom midt på kjøkkenet. Men jeg synes faktisk det ble veldig, veldig stilig, så det er litt synd å klippe ned, men jeg har på følelsen at jeg skal bli halshogd, for at den der tråden, den synd, altså den, du ser jo nå, men når du kommer på en måte gående, så glemmer jeg at han er der, så jeg holder på å gå på den hver gang, så før liksom det skjer en ulykke i heimet, så tror jeg skal ta den her. Jeg spiser middag, jeg har laget meg spaghetti med bare hvitløk og scampi. Det er det jeg har vist dere i vloggen for, ja, det har vel blitt noen måneder siden nå, men jeg viste det også når jeg lagde det i vloggen en gang. Og jeg bare synes det her er så utrolig godt, og de scampiene, du får en sånn pakke med ganske mange scampi til 59 kroner på Rema, for det er en sånn del av det der middag for under 100-lappen, eller hva det heter for noe. Og så sitter jeg og ser på 13 Going on 30 på Netflix. Det her er en av favorittfilmene mine fra jeg var yngre. Jeg synes den her er så utrolig koselig. Det er også filmen som gjorde at jeg falt litt for han, som dere ser veldig dårlig på akkurat bildet her. Men det er Mark Ruffalo, og han, og jeg synes, jeg husker at jeg synes han var så charmerende i den filmen her. Og så spilte han, jeg tror ikke det var veldig lenge etterpå, så spilte han i en film sammen med Reese Witherspoon, som heter et eller annet med Heaven. Hva heter den? Let us check. Skal vi se? Den heter, den... Break from... Nei, hva i gjessen om at... Kan... Skal vi se. Ja, hva skjedde nå? Og det irriterer meg at jeg ikke husker hva den heter for noe. Fordi jeg er jo også en av favorittfilmene mine. Skal vi se. Just Like Heaven. Vent litt. Jeg tror han heter Just Like Heaven. Skal vi se. Just Like Heaven. Kanskje ikke det var det. Skal vi se, skal vi se. Jo, Just Like Heaven. Ja, det er, skal vi se, år etter, ja. Så det var ikke lenge etter. Og da så jeg den i den filmen her, som bare han er enda mer charmerende i.
Så jeg er en ganske stor fan av Mark Ruffalo, for å si det sånn. Hei og hopp for en dag, sier jeg bare. Jeg er totalt utslitt, og det er ikke fordi at jeg har hatt så veldig mye å gjøre i dag, for det ble mye venting på settet. Det var jeg totalt forberedt på. Men det var bare fordi at jeg har gått med en sånn spenning inni meg hele dag, som endelig på en måte har gitt slipp nå på kvelden. Og så på grunn av det var så hektisk på settet, og ting fløy frem og tilbake og sånn, så glemte jeg helt å spise. Fordi at de filmet gjennom på en måte det de hadde satt av som matpause og sånn, fordi at de lå etter skjema, og det er helt greit. Tror jeg da, ikke vet jeg. Men jeg glemte i hvert fall å spise. Så jeg hadde jo plutselig ikke spist på 7 timer når jeg var ferdig. Og det er litt lenge for meg. Så når det kom og hentet meg, så var det sånn rett hjem og få i meg mat før jeg svima. Så da var det liksom... Men det har vært utrolig gøy i dag. Det er spennende å få oppleve sånne ting, for det er jo ikke hver dag man er på et filmsett og er med på filming og sånne ting. Og jeg håper at jeg får muligheten flere ganger, for det her var utrolig, utrolig gøy. Og jeg har koset meg så masse. Det var veldig vanskelig å skulle filme noe inne på set, eller liksom vlogge noe mens vi holdt på, fordi at jeg, som jeg fortalte før jeg begynte alt oppsi, så hadde jeg fått lov til å filme settet og sånne ting, men alt av skuespillere og sånne ting måtte jeg, fikk jeg ikke lov til å filme, og det skjønner jeg. Så derfor så var det veldig vanskelig, fordi at det var folk overalt hele tiden, og da er det ikke så lett å filme. Men det har vært utrolig gøy, og det har vært en lang dag, men allikevel utrolig, utrolig moro, og jeg skal kaste meg på hvis jeg har muligheten til å være med på noe sånt en annen gang, altså. For det var skikkelig, skikkelig gøy. Jeg har blitt bitt av basilien, for å si det sånn. Kanskje ikke jeg alltid har lyst til å være med som statist. Kanskje jeg har lyst til å prøve å være skuespiller en gang. Hvis jeg får mulighet et eller annet sted. Vi får se. Vi har en vi skal hilse til. Nei, se på jokken da! Vi skal hilse til Adina. Hei, Adina! Pjokken sier også hei. Ja, ok. Han er så scene-stealer, han er det, duden deres. Ja, han er det. Krever oppmerksomhet hele tiden. Ja. Nei, men nå skal vi redigere vloggen og gå og legge oss. Jeg er så trøtt. Dette var... Ok. Ja. Nei, vi er trøtte, begge to. Natta! Pia skal opp tidlig i morgen. Pia skal opp på sitt første startkurs i morgen. Så det blir veldig spennende. Jeg skal... Hva er det jeg egentlig skal? Vi får se. Natta, folkens. Tusen takk for at dere så på. Og så ses vi i morgen. Natta!